Bien sa til Teknisk Ukeblad. Han i 2013. Nye utenlandskabler et viktig virkemiddel for å få høye nok strømpriser til at det blir lønnsomt å bygge ut fornybar energi her i landet. Nå, i de siste dagene, så har stortingsrepresentant Frank Sve beklaget at dere bygget utenlandskabler. Har dere noen troverdighet i det hele tatt på dette området? Absolutt, men nå begynte de kablene og prosessen rundt deg ved den, altså Stoltenberg-regjeringen siste gang, og så tok vi det videre. Men det helt klart at sett i lys av det som nå har skjedd i Europa, der klimapolitikk og energipolitikken fører til en uansvarlig utvikling, du legger ned da kullkraftverk, du legger ned kjernekraftverk, erstatter det med sol og vind som helt væravhengig, så ser vi det at dette har ført til store problemer for det norske markedet. Så nå angrer dere, for å ta kort versjon? Altså, jeg tror at hvis vi hadde sett det bildet vi ser i dag, så tror jeg nok det hadde vært gjort noen andre vurderinger. Men det som nå er problemet, er jo at vi har en regjering som står og deler ut almisse til folk, og snakker med store ord om med empati. Problemet er bare at det som skjer nå, er at folk blir flådd. Strømregningene kommer nå på toppen av økte drivstoffutgifter, økte matvarepriser, økt rente. Og det vi ser er at det er mange private husholdningsøkonomier nå rett og slett blir most. I tillegg så ser vi også bedrifter som får hundrevis av tusen kroner i utgifter på strøm, som kan bety at arbeidsplasser blir utsatt. Hva er det siste forslaget fra FRP? Fordi det har jo vært en del bare den siste måneden. Skal vi se, i desember ville dere dekke 75% over 50 øre, så ble det 6. januar til at dere ville dekke 80% over 50 øre, og så høynet dere nå 11. januar med makspris på 50 øre for både privatpersoner og næringsliv. Hva er det siste budet ditt? Det er makspris. Og grunnen til det er at vi ser nå at regjeringen løper etter stadig nye grupper og skal lage ordninger. Først var det da å gi noen bostøtter, så var det husholdningene, så var det sameie og borettslag, og der har ikke jeg levert noe selv om det har gått over en måned. Så var det bøndene, mens bedriftene vil man ikke gi noe for. Og det som er poenget er at nå i stedet for å lage masse almisse til folk, så tror jeg at de fleste ville satt pris på å få beholdt mer av pengene, fått forutsigbarhet og fått en pris som til å leve. Og da løsningen, den heter makspris. Og vi mener 50 øre. Vi har tatt i ord for å fjerne moms, fjerne elavgift, fordi at det er rett og slett umusikalsk at staten på toppen av enormt høye strømpriser skal håve inn i elavgift og moms. Nye argumenter. Har du flere argumenter mot makspris enn de du hadde sett? Altså først har jeg lyst til å si at jeg ikke synes dette står til troende i det hele tatt, fordi at denne regjeringen har redusert elavgiften, men forrige regjeringen økte den. Den forrige regjeringen la til rette for storstilt utbygging av utenlandskabler, og i tillegg til de to som bygd, så ville jo Fremskrittspartiet i regjering også bygge en tredje, som Arbeiderpartiet heldigvis fikk lov til å stoppe, og det FAP sine statsråder som har sagt at en høy pris gunstig, for at rett og slett fordi at... Ja, men du trenger ikke å gjenta det. Jeg sa jo nettopp blitt, det. Blitt veldig billig å bygge ganske kontroversiell vindkraft, som var jo hensikten med det som Tord Lien den gangen sa. Og så har man da drevet en sånn overbudspolitikk, og så kommer Fremskrittspartiet her, som også ville privatisere Statnett, og da ville ikke fellesskapet fått disse midlene, men private investorer, kanskje utenlandske eide kapital, ville alle pengene gått rett i utlandet. Og så står de her og på mange måter overbyr seg selv hele tiden, og ender da på makspris. Men, og jeg synes at makspris kan vi gjerne diskutere og vurdere, men det er noen store ulemper med det, nettopp at for eksempel prisen da vil gjerne legge seg tett opp til det, og når vi ser historisk på det, så har prisen lagt på 33 øre per kilowattime i perioden fra 2010 til 2020. 50 øre vil i så fall være høyt, og jeg håper ikke at prisen stabiliserer seg på det. Nei, det er jo kjempedårlig. Legger du det lavere, så risikerer vi altså å ødelegge hele kraftsystemet vårt med at magasinene vil gå tomme, og da får vi altså
mørke hus og muligheter for rasjonering. Og det er ikke et sånt samfunn jeg ønsker. Hvis du ikke tar moms og elavgift, så blir det faktisk ganske greit med 50 øre. Men problemet ditt er jo til regjeringen, det, at dere, det er sånn dere holder på. I stedet for å ta tak i utfordringene og gjøre noe med det, så står dere og forteller om alt mulig som har skjedd de siste årene. Jeg treffer så mange som sier at vi er så luta lei av politikere som nå står og snakker om hva som skjedde for 8 år siden, for 4 år siden. Hva har dere tenkt å gjøre for oss nå? Og det vi har sett nå gjennom hele høsten er en totalt handlingslammet regjering som dessverre ikke løfter en finger for å hjelpe folk tilstrekkelig. Når vi får inn mailer, og jeg er sikker på at du får akkurat det samme, fra folk som sitter og fryser, som sitter med pledd og gjennomfører eksamen, som sitter og putter pute og dyne inn i vinduene sine for å holde kulda ute, så synes jeg det rart at det ikke gjør mer inntrykk på deg. Stå og høre de historiene som er her. Du står der med steinansiktet ditt og kommer ikke deg i møte, i stedet for å stille opp for deg og si at det er feil at staten tjener 30-40 milliard kroner mer på strøm, milliardvis av kroner hver eneste dag på gass, og så skal vi liksom late som at vi er så snille gjennom å gi små almisser, kutte ut tullet, innføre makspris, og sørge for å hjelpe både bedrift og folk i dette landet. Veldig kort. Ja, dette er jo penger da som Fremskrittspartiet, for, da de styrte, faktisk gjerne ville la gå til utlandet, eller til private hender, i stedet for at staten fikk det. Og så er det jo slik at denne regjeringen er ikke handlingslammet. På rekordtid så la vi frem en ordning som treffer alle husholdninger, og som gir krisepenger tilbake. Og så må jo vi håndtere det som ligger foran oss, og det er jo et av hovedproblemet til Fremskrittspartiet, for de visste om at de kommer til å få forbruksvekst. Hele samfunnet vårt skal elektrifiseres, transport, alt mulig, men de har ikke lagt rette for den økte produksjonen som hadde trengt, selv om de satt 7 av 8 år i olje- og energidepartementet, uten å legge til rette. Men da må du slutte med elektrifiseringen av sokkelen, ta verdifar vannkraft ut på plattformene, det fortsetter du. Til tross for at det vil gi enda høyere strømpriser. Tusen. Det var også den forrige regjeringen som ga konsesjon til. Hjertelig takk. Tusen takk til dere begge. Landbruket har...